Det krevde en del detektivarbeid, men jeg og kompisene klarte å finne ut hvor Rashaan hadde gått i dekning. På en eller annen måte hadde han fått forvandlet et gammelt og glemt tempel til det pulserende sentrum for krydderforretningen hans. Og det der vi kom til å finne ham. Jungelen var for tett til å kjøre gjennom, så vi måtte gå hele veien til målet. Vi hadde et par problemer på veien, men vi ga ikke opp. For tempelet var mer enn Rashaans hjemmested. Det var også der Clockwork-hjertet befant seg. En pumpe så sterk og utrettelig at den kan tidoble krydderproduksjonen. Bra for Rashaan, men ille for resten av verden. Håper ikke han regner alt for kraftig med det hjertet, for i kveld skal jeg ha det med meg hjem. Bra jobba, Bentley. Jeg foretrekker alltid en skjult inngang framfor hoveddøra. Ok, jeg iler mot toppen. Skikkelig glatte. Hopp
og trykk på sirkelknappen for å ta en rutsjetur. Da det på tide å ta noen rekognoseringsbilder. Den kranen holder halvparten av hjertet. Der inngangen til dette nivået. Men jeg vet ikke hvordan vi skal komme inn fra utsiden av tempelet. Det ser ut til at halve hjertet brukes til supereffektiv vanning av krydderplantene. Se der! Rajan har halvparten av Clockwork-hjertet på den stokken. Ta med de bildene til tilfluktsstedet. Her må vi tenke oss godt om. Clockwork-hjertet under streng bevåkning. Den ene delen går Rajan rundt med hele tiden. For å få tak i sakene må jeg samle mer informasjon. Sly planter en avlytning på Rajans kontor, og jeg knabber plantegningene til krydderforretningen fra krydderkongen når han går tur. Mens vi samler etterretninger om ham, får han dessverre opplysninger om oss med en elefantdrevet paraboloppstilling. Ødelegg den, ellers kan han avlytte alt vi sier til hverandre. Bassenget et sjeldent indisk vanninsekt. Hvis du kan frakte det til Rajans kontor, vil vingene dets utsende lydbølger på en frekvens jeg kan fange opp. La meg få dette på det rene. Skal vi avlytte Rajans kontor med et insekt? Ja, det ikke smart? Hør nå godt etter. Vanninsektet kan bare overleve i stillestående vann. Hvis det blir holdt ut av vannet for lenge, blir det misfornøyd og påkaller trolig vaktenes oppmerksomhet. Det ser ut til at det et par bassenger på veien til Rajans kontor. En liten dukkert nå da, skulle holde vennen vår i godt humør. Thank you.
Som jeg tenkte, Arajan ute på sin daglige rundtur på anlegget. Kildene mine hevder at han alltid går rundt med tre plantegninger, som til sammen sier alt om krydderforretningen hans. Synd at han ikke har den delen av Clockwork-hjertet som vi så under rekognoseringen. Da kunne du bare ha pumpet ham full med sovepiler, og så kunne vi dratt hjem. Dessverre er ikke sovepilene mine sterke nok til å påvirke Arajan. Hva? Hvordan skal du få tatt plantegningene da? Rajan har en umettelig appetitt på indisk vannmelon, og hvis han spiser dem hele, må selv han duppe av en liten stund. Når han sover, vil jeg snike meg inn på ham og ta plantegningene. Det høres jo bra ut, men hvordan har du tenkt å lokke ham bort i vannmelonene? Jeg har utstyrt sovepilene mine med lydutsendere. De rare lydene de lager skulle være nok til å lede en nysgjerrig per som Rajan fra sted til sted.
Rajan kan avbryte all kommunikasjonen vår her ute med den elefantdrevne paraboloppstillingen. Det var ikke bra. Har du en plan for å sette dem ut av drift? Har jeg ikke alltid det? Det er en grunn til at de lokale krydderplantene er forbudt. Hvis man spiser for mange, får man et ukontrollert raseriutbrudd. Hold dem langt vekk fra Murray. Å, vent, vent, jeg skjønner! Jeg legger noen krydderplanter i fôret til elefanten. Den spiser det, går berserk, og simsalabim, så er parabolantenna i fillebiter. En primitiv, men korrekt fremstilling av planen. Trikset er å høste inn krydderplantene. Du må klatre en god del, for de vokser bare høyt oppe i trærne i junglen.
Sayonara, paraboloppstilling. Jeg har dårlige nyheter.
Rajan har gjemt seg et eller annet sted i tempelet. Han ble vel skremt da vi ødela paraboloppstillingen hans, og jeg ble for nærgående og tok fra ham plantegningene. For å få tak i hans del av Clockwork-hjertet, må vi få ham ut i lyset. Rajan har jo et ganske krydret temperament, så jeg foreslår at vi gjør ham sint. Først ødelegger vi forretningens omdreiningspunkt, krydderkverna. Deretter tilintetgjør vi demningen over tempelet i et forsøk på å skille ham ut. Hvis ikke det virker, har jeg avtalt at vi kan bytte en av fasaderubinene fra tempelet med litt kraftig sprengstoff, som vi kan bruke til å oversvømme hele tempelgrotten hvis det blir nødvendig. Hvis min psykologiske profil er korrekt, tar Rajan med seg den andre delen av Clockwork-hjertet før han rømmer, og gir det dermed til oss. Ifølge plantegningene til Rajan er du i nærheten av krydderkverningsanlegget. Men adgangen er blokkert av de lasergjerdene. Ser ut til at de bruker TNT til å lage disse katakombene. Kanskje jeg kan låne litt for å ødelegge gjerdene? Du er sprengstoffeksperten. Hvordan skal jeg bruke disse greiene? Det er enkelt. Bare hopp inn, gå med tønna dit hvor du vil sprenge. Hopp ut og kom deg utenfor sprengradiusen. Men pass på gulvlaserne, Sly. TNT-tønnene virker ikke på dem. En melding til vaktene. Sørg for at alle laserhjernene er i drift, og forsvar krydderkverna. Krydderkverna innenfor synsvidde. Hva nå? Rajan vil ikke komme ut fra hjemmestedet sitt så lenge det produseres krydder. Hvis vi ødelegger kverna, går forretningen hans i stå, og da har han ingen grunn til å bli i tempelet. Så bra. Vi gjør verden en tjeneste, og Rajan blir tvunget ut i det fri. Du kan begynne med å få tak i den TNT-en der nede. Det bør nevnes at vaktene ikke kan se deg hvis du sitter stille mens du er inne i TNT-tønna. Så bra. En eksplosiv forkledning. Legg fra deg sprengstoffet ved det kvernhjulet, så blir det sprengt i fillebiter. Thank you.
Cooper. Vi møtes igjen. Konstabel Nila, takk for at du ikke røpte meg på ballet. Jeg burde takke deg. Ansiktsuttrykket til Carmelita var ubetalelig. Hun tok det tungt. Ingen liker når folk leker med følelsene deres. I hvert fall ikke jeg. Du, Nila, når dette indie-oppdraget er over, skal ikke du og jeg ta oss en tur på byen? Vi kan danse gjennom Bollywood og spise curry hele natta. Jeg skal ha det i mente. Men først oppgaven som ligger foran oss. Jeg har hørt om en hemmelig inngang til den ene delen av Clockwork-hjertet. Jeg har ikke lov til å gå inn uten ransakingsordre. Men en tyv som deg... En tyv som meg kan gå hvor han vil. Jeg er med. Ikke sakk akterut når jeg viser deg vei til inngangen. Det kryr av vakter, og det kan bety døden hvis du står stille. Jeg hører deg, søster. Og husk, hvis du blir tatt, er det ikke jeg som har vist deg døra. Og... Og... Jeg sier ja til en date i Bollywood. Der er det. Akkurat som Nila sa. For å få senket Clockwork-hjertet, må du ha adgang til den kontrollboksen. Men den er grundig avlåst. Vaktene har sikkert ikke noe imot at jeg låner nøklene deres. Thank you.
Sånn, ja! Den ene delen av krokkverkhjertet. Nå kommer det ikke til å vokse krydder her I nærmeste fremtid. Av en lokal forbrytering og anskaffe den svære rubinen til Rajan. I bytte mot varene skaffer de oss en 500 kaliber kruttønne til kuppet. En 500 kaliber kruttønne? Det heftige saker. Tro meg, vi får bruk for det. For å få rubinen løs fra festet må du nok slå på den et par ganger med stokken din. Jeg på saken. Sly har slått rubinen løs, og nå trenger vi dine muskler for å få fraktet den til kjøperne. Muskler I farta! Selv om rubinen svær, den veldig skjør. Bentley løper I forveien og blåser opp puter som du kan slippe den på. Hvis du ikke bruker dem, går oppdraget vårt I vasken. Begi deg til møtestedet vårt ved fossen. Thank you.
Den rubinen nesten perfekt. Jeg vil anbefale min overordnede at vi kjøper den. Ta den med til kjøperen din og fullføre handelen. Cooper-banden lever opp til ryktet sitt. Dette er en ekte indisk skatt. Vi vil gjøre vår del av avtalen og levere en 500 kaliber kruttønne på det tidspunktet som skyldpanna sa. Skjul i tempelet sitt. Har du noen ideer til å få ham ut av hjemmestedet? Undersøkelsene mine tyder på at tigre har en utpreget motvilje mot vann. Hvis jeg ødelegger demningen, fosser vannet inn i tempelet. Så du vil skylle ham ut? Bra plan. Men jeg tror ikke bombene dine er sterke nok. Det har du rett i. Men da jeg avlyttet insekter på Rajans kontor, overhørte jeg heldigvis at det hadde kommet et nytt angrepshelikopter med autopilot. Det er inni denne lastebilen. Vær på vakt. Demningen er sikkert tungt bevoktet. Alle styrker! Forsvaret på demningen! En tønne krydder! Det kan skippe som forferdelig på angriperen! Thank you.
delvis oversvømmelse var ikke nok, så nå må vi fleske til. Hvis vi sprenger elefantmunnen på tempelet, blir hele grotten et stort svømmebasseng. Jeg dekker Murray fra helikopterets kanontårn, mens han tvinger opp munnen. Når det gjort, må Sly gå ned i halsen med kruttønna. Og så må dere komme dere vekk, og det i en viss fart. Vi må regne med at Rajan dukker opp og er ekstra sinna. Angrip ham, knabb hans del av Clockwork-hjertet, og så stikker vi. Kom oss til kanontårnet, Murray. All right. Jeg slår meg ned her og gir dekningsild, mens du prøver å tvinge opp munnen på elefanten for Sly. Greit. Thank you.
stokken oppe. Yes! Merryguttens kraft og muskelseirer igjen! Munnen er åpen! Nå er alt klart til å stenge inn med kryptene! Til ansikt, Cooper. Med klokkverk svarte hjerte skal jeg vise deg ekte makt. Du er et null! Møt den mektige Rashaan, kongen på denne haugen! Wow! Når vi prøver å terge noen, gjør vi det skikkelig. Ja, dere har et visst talent for det. Konstabel Nila slår følge med tjuvpakke igjen. Den mannen selger ulovlig krydder. Han skal for retten. Jeg er bare ute etter Clockwork-delen. Hvis du hjelper meg å ta ham, får du æren for Rashaan. Bare prøv å følge med. Beklager. Hva er det du gjør? One, fly! Jeg kommer, kompis! Var det alt? Er dette den Cooper-banden jeg har hørt så mye om og fryktet i de sene nattetimer? Merrygutten skal gjenopplive din frykt! Hvem er Merrygutt? Jeg ser bare en feit, ynkelig svekling! Det kan godt være at jeg er svær, og ikke så lur som de andre. Men det er én ting jeg ikke er, og det er svak! Arrgh!
Seieren går til Merrygutten! Sly vil nok ha denne halvdelen av Clockwork-hjertet i god behold! Yippie! Hva? Mila! Kast ned en stige! Sly er alvorlig såret! Hører du meg? Jeg sa, Sly er såret! Der er de, grevinne. Akkurat som lovet. Cooper-banden og Rajan, alle uskadeliggjort. Glimrende politiarbeid, konstabel Mila. Carmelita har aldri klart å fakke Cooper-banden. Men du tar dem etter bare et par uker. Nå har jeg aldri... Ærlig talt, Carmelita. Ikke vær en dårlig taper. Faktisk, grevinne, så er det en god grunn til at politibetjent Fox ikke har fått tatt Cooper-banden. Hun har stått i ledtog med dem hele tiden. Løgner! Bevis det! Her er et bilde av Carmelita som danser med Sly Cooper den kvelden Clockwork-vingene ble stjålet. Men jeg visste ikke at det var Cooper jeg danset med. Dere to ser da ut til å være svært gode venner på dette bildet. Men, arrester politibetjent Fox. Jeg skal ta deg, Nila. Ikke tro noe annet. Så synd når en politibetjent forlater dyden smaleste. Ja da. Absolutt. Det er ikke sant. Den svikefulle engelske løgneren. Selv om det var statistisk usannsynlig, måtte jeg innse at Nila hadde forrådt oss. Kompisene mine var fanget, og jeg var helt alene. Selv om de var intellektuelt lavere stående, hadde Sly og Murray alltid vært en rik kilde til sosiologisk interesse. Den lange gåturen ut av junglen ga meg tid til å tenke. Og for hvert skritt følte jeg meg mer og mer alene. Til mitt store sjokk ble jeg sterkt følelsesmessig påvirket av at vennene mine var vekk. Dette var den store prøven på vårt vennskap. Da jeg kom fram til bilen, var jeg fast besluttet. Jeg måtte redde kameratene mine. Men det viktigste først. Jeg måtte lære meg å kjøre med manuell gir.